Hei på deg! I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du genererer bilder basert på en ledetekst. Og dette veldig gøy, og jeg skal vise deg mine favorittverktøy til å generere bilder. La oss starte med ChatGPT-4 i betalingsversjonen. Den bruker OpenAI sin bildegenerator som heter DALL-E. Når jeg lager denne filmen har den kommet i versjon 3. Så går jeg inn, og så limer jeg inn den ledeteksten jeg har skrevet. Ryktene sier at det bedre å bruke engelsk ledetekst for å få mer spesifikk innhold, men i dette tilfellet det jeg skal vise deg, så genererer jeg denne her på norsk. Jeg trykker på aktiver, og nå tar det litt tid. Som du ser på skjermen, så tar det lang tid å generere et bilde, og denne progresjonsbaren som kommer opp på skjermen, den viser hvor lang tid det tar. Og det ressurskrevende, og derfor det ofte betalingstjenestene som du kan bruke til å lage bilder. Vi skal vise noen som betaling, og noen som gratis. Nå kan vi se at her det to eksempler som viser hvordan det kan se ut i klasserommet. En veldig sånn standardgreie jeg nå gjør, så kan jeg for eksempel skrive her. Da skriver jeg en korreksjon, og her skriver jeg vil ha flere elever rundt læreren, jeg vil ha en kvinnelig lærer. På tavla vil jeg at det skal stå pedagogisk bruk av IKT. Og på denne måten så genererer jeg nå en utvikling av dette bildet. Det ikke alle tjenester som klarer å skrive på bildene, og det veldig ofte at det kommer stavefeil inn i bildene. Et godt tips å ikke være fornøyd med det første resultatet, og generer alltid 3 ganger, slik at du får det produktet du ute etter. Og her ser du resultatene. Jeg kan klikke inn på de, få de større, bla mellom de, og jeg kan høyreklikke og velge lagre bilde som, eller jeg kan trykke på denne pila oppe til høyre for å laste ned bildet. Som sagt, hvis du ønsker å regenerere bildet ut fra den samme ledteksten, så trykker du her, og da får du flere versjoner av det samme bildet. Som du ser eksempel av på skjermen her. Men som du ser den ikke alltid så god på å stave, selv om man stadig blir bedre i dette. En annen ting jeg viser deg at du går ned her for å klikke deg mellom de forskjellige versjonene for å finne akkurat det bildet du vil ha i din illustrasjon. En annen tjeneste som bruker bildegenereringsverktøyet DALL-E fra OpenAI BingChat, eller Copilot som det også heter. I BingChat så har du flere muligheter til å generere bilder. Du kan gå på bilder, og her har du en mulighet til å trykke på opprett, og da kommer du til Bing bildegenerator, der du kan skrive inn en ledetekst. Personlig så liker jeg bedre å gå her på Copilot, og når jeg inne i Copilot så jo det samtaleroboten til Microsoft. Det som viktig hvis du vil generere bilder at du må være i samtalestilen kreativt, hvis ikke så vil den ikke lage bildet. Og du må også skrive inn teksten «lag et bilde» før du trykker på å generere. Det som gjør at jeg liker denne versjonen bedre at på samme måte som ChatGPT kan jeg utvikle bildet videre, slik at jeg kan for eksempel få læreren til å holde et eple i hånden. Her i Copilot så genereres det for øyeblikkelig 4 bilder som jeg kan trykke meg inn på og bla mellom for å se på de forskjellige bildene som blir generert. Og så trykker jeg på X-en og så jeg tilbake. Og også her kan jeg da skrive inn utdypende ting jeg vil ha med i bildet. Også her kan jeg gå inn på et bilde, høyreklikke og velge lagre bilde som for å ta vare på bildet. Å lage bilder i Copilot i og for seg gratis, men det forutsetter at du logger inn med en privat Microsoft-bruker eller feide identiteten din med brukernavn og passord for å få generert bilder. Et annet bildegenereringsverktøy som jeg har brukt mye Leonardo AI. Det en fantastisk programvare, og det Adobe, så vidt jeg vet, som står bak. Skal du generere innhold her, så trenger du en engelsk ledetekst. Så jeg tar med meg en oversatt engelsk versjon av den ledeteksten jeg akkurat brukte. Og her finnes det utrolig mye som ligger inne. Og det som så fint når du trykker inn på et bilde, det at du kan gå inn og så kan du kopiere ledeteksten eller prompten som brukt til å generere bildet, og så kan du videreutvikle den.
Så her det masse fine eksempler på hvordan du kan bruke programvaren. Du har et begrenset antal tokens hver dag I gratisversjonen, så du kan generere et par bilder, eller så kan du betale for denne tjenesten. Jeg går nå inn på Image Generation, og her inne finnes det ufattelig mye forskjellige verktøy som vi kan bruke til å generere innhold. Jeg prøver meg nå med en Leonardo Diffusion og Dynamics, og så det utrolig mye valg å velge mellom inni her. Jeg går nå inn, og så limer jeg inn ledeteksten. Her nede kan jeg bestemme litt om hvilke oppløsninger jeg vil ha på bildene. Jeg kan velge mye forskjellig, og jeg kan velge litt hvor mange eksemplarer jeg vil ha laget. Og så trykker jeg på generer bilder, og den genereringen her nå valgte jeg å ha 4 eksempler, og det kostet meg 32 tokens per dag. Nå bruker den litt tid på å generere disse bildene. Og her ser du eksempler på de bildene som generert, og jeg kan gå inn på de, og jeg kan laste de ned, og jeg kan kopiere dem, og så videre. Så her finnes det mange forskjellige bilder som generert. Det siste verktøyet jeg har tenkt å vise deg, det Midjourney, og de var på en måte pionerende innenfor dette området. Her har jeg inne I en betalingstjeneste, for dette koster nå penger. Her inne har jeg oversikt over bildene jeg lagde de siste dagene, men det ikke her I et webgrensesnitt jeg må bruke dette her. Jeg må over I et verktøy som heter Discord. Så hvis jeg går ut på PC-en min, går inn I programvaren Discord, så jeg koblet den opp mot denne tjenesten til Midjourney. Og hvis det noe jeg skal kritisere med denne tjenesten, så det at det en høy brukergrensesnitt for oss litt eldre folk som ikke vane med å bruke denne tjenesten. Så det litt høy brukerterskel, og vi gleder oss, ryktene sier at Midjourney på vei over I et webgrensesnitt. Dette kan du sette opp på egen server. Vi andre vi må gå inn og først velge da tjenesten Midjourney, og så må vi bruke Nubis en server. Fordelen med å være på en server at vi kan se på bilder som andre har generert. Nå skal vi prøve å generere våre egne. Og da må jeg gå inn og begynne å skrive skråstrek, og så image. For det forteller da at vi skal lage et bilde, og så limer jeg inn prompten min, og så trykker enter. Nå vil dette ta litt tid, mens Midjourney genererer 4 bildeeksempler til oss. Nå kan vi se at bildet vokser frem, og vi har fått opp 4 alternativer. Vi kan klikke på dette bildet for å se det I større format. Og her kan vi gå inn og titte på de bildene som vi synes var ålreit. Og jeg synes for eksempel at bilde nummer 2 var jo ålreit. Så det jeg skal gjøre nå, da må jeg gå ut av den, og så trykker jeg på U2. Det vil si at utgave nummer 2 blir nå generert som et eget bilde, og da kommer dette bildet opp. Jeg har mulighet til å høyreklikke det på det allerede her, og kopiere det eller å lagre det. Eller jeg kan trykke på åpne det I en nettleser hvis jeg vil det. En annen mulighet jeg har inni her, det at jeg kan lage flere versjoner av dette bildet. Så hvis jeg nå trykker på V2, så vil jeg få 4 nye versjoner av dette bildet nummer 2 I nye utgaver. Og her kan jeg klikke på for å se resultatet. Og her har vi fått nå flere nye versjoner av det samme tema som var utgangspunktet I dette bildet. Disse bildeverktøyene sterkt vanedannende, det tar mye tid, for det tar lang tid å generere bildene, men jeg anbefaler deg absolutt å prøve. Gå ut og lag illustrasjonsbilder til PowerPoint-presentasjonene dine, til det du bruker som visualisering I undervisningen. Og gå ut og hent inspirasjon av andre, sånn som for eksempel her på Midjourney, så får du alltid se promptene som andre har skrevet for å generere de bildene, og remix de selv inn slik at du kan få fram akkurat det bildet du ute etter. Lykke til med din bildegenerering!